Statens vegvesen ønsker å bruke veidekker som har minst mulig helseeffekt på befolkningen. Og vi vet at enkelte mineraltyper er mer skadelige enn andre. Forskningen i dette prosjektet kan bidra til at vi får mer kunnskap om hvilke bergarter som bør velges i enkelte områder. Det er spesielt der det er mye problemer med støv vinterstid. Så det vi ønsker å se på i dette prosjektet, det er både om det er forskjeller på eksosstøv og slitasjestøv fra veidekke, men kanskje også spesielt om type veidekke har noe betydning for helseeffekt. Og derfor har vi i disse kammerstudiene studert effekter av rent steinstøv av ulike steintyper som man bruker i veidekke, for å se om det er noe forskjell. Om kanskje et steinmineral eller en steintype vil kunne gi mer effekt på helse enn andre typer. Veidekka skal være trafikksikker. De skal være gode og behagelige å kjøre på, og de skal ha lang levetid. Samtidig så skal de ha minst mulig negativ effekt på miljø, både globalt og lokalt. Når vi snakker om lokal påvirkning, så er det jo spesielt i forhold til luftforurensning, altså slitasjestøv fra veidekka, spesielt på vinteren på grunn av piggdekk, men også støy fra veidekka. Litt til. Ja, kjempebra.